Hvis du er en av de som har problemer med å fordøye det daglige brød og kjenner at du får litt oppblåst mage, så anbefaler jeg deg å prøve surdeigsbaks, fordi det er et mye lettere brød å fordøye. Det som skjer i løpet av gjæringstida når du lager surdeigsbrød, er at glutenproteinet blir delt opp til mindre peptider, så det blir lettere å fordøye. Antinæringsstoff nøytraliseres, sånn at du får større næringsutbytte av ditt daglige brød. For at du skal kunne lage et surdeigsbrød, så må du ha en surdeigsstarter. Det som er oppi her, er en surdeigsstarter. Min surdeigsstarter heter Donald. Og den har den funksjonen at den sørger for at deigen din hever og ligner på et brød. I tillegg så er det masse gode bakterier nedi her som bryter ned glutenproteinet og bryter ned andre stoff i kornet som gjør at det i utgangspunktet er vanskelig å fordøye, men nå blir det mye lettere å fordøye. Den her trenger pleie og stell, og den trenger mat, drivstoff i form av to ting, og det er mel og vatten. Så det er forbausende enkelt. Så nå skal jeg vise deg hvordan du kan mate en surdeigsstarter. Det betyr at du gir den mel og vatten. Du gir den mat, sånn at den kan overleve. Det du gjør, det er at du sørger for at du alltid har en del av levende, aktiv og potent surdeigsstarter. Du har det over i en beholder, for eksempel et helt tilfeldig valgt kjøkkenglass. Oppi det glasset har du da en liten slump med vatten. Og du har oppi litt mel. Du kan finne konkrete mål på mengde vatten og mel, for eksempel i boka mi, eller mange steder der ute i verden, på nett og i andre bøker. Men det viktigste når du skal mate en surdeigsstarter, er at du jakter på konsistensen. At du får den rette konsistensen. Det skal ikke være for bløtt, og det skal ikke være for stivt. Her synes jeg den er litt for blaut. Så da har jeg oppi litt mer mel for å gjøre den litt stivere. Du kan si en konsistens som en litt stiv graut, kanskje. Sånn. Nå har jeg matet en surdeigsstarter som ser sånn ut. Da tar du ut skeia. Og så dekker du det til, gjerne med et lokk. Og så lar du det stå i romtemperatur. Og da vil du se at den sakte, men sikkert i løpet av noen timer bobler seg opp og hever og blir full av liv og action. Fordi den har fått mat, ny næring i form av mel og vatten. Nå skal jeg sette en surdeig, så du trenger mel, vatten, salt og surdeigstørter. Da begynner vi med å fylle bollen med 1,7 dl vatten. Dette her er mitt hverdagsbrød. Så tilsetter du en skei med salt, spiseskei. Så bruker jeg alltid uraffinert salt, og ikke yuzu eller annet bordsalt. Fordi det rett og slett bare er sunnere, sånn er det. Så bruker du to spiseskeier med surdeigsstarter for å sette deigen til tre normalt store hverdagsbrød. Og så rører du det litt inn i vattnet. Før du da heller i en halv kilo med sikta finspelt, jeg bruker økologisk mel. Fordi det er også mer sunt for kroppen, og det er mer bærekraftig for jorda. Så har jeg oppi 1,5 kilo med sammalt, finmalt spelt. Jeg synes speltmel har en veldig fin bakeegenskap. Så jeg liker godt å bruke den, og de aller fleste liker smaken godt. Og disse her gamle speltsortene har også en veldig sånn en rikere smak, synes jeg. Og så bruker jeg aldri kjøkkenmaskin, for når jeg blander denne her deigen, så gjør jeg det på to minutter. Rører litt med tresleiva først, og så bruker jeg handa. Rører litt til. Så nå har jeg blandet sammen for hånd den deigen her. Det har jeg brukt nå ett eller to minutter har jeg brukt på det. Så det her er superenkelt. Når jeg har gjort det her, så dekker jeg det til enten med et lokk eller en plastikkpose kan du bruke. Du kan også legge over et klede.
Men nå må du fukte det og legge et ekstra klede over, for det her skal stå nå og gjære i gjerne 12 timer i romtemperatur. Jeg lar det alltid stå i romtemperatur, for disse her melkesyreproduserende bakteriene som oppi her, de liker varme, de trives best i varme, så det bare lar det stå i romtemperatur i 12 timer, cirka, så får du også den helsemessige, gunstige effekten av gjæringsprosessen. Når det har stått i 12 timer, så heller du det over i tre former. Den vil ha en mye løsere konsistens, da, fordi at disse bakteriene har da spist og momset på karbohydratene i melet, så stivelsen er delvis nedbrutt, så den er mye løsere der. Heller over i tre former, etterhev i 2 timer, 1 til 2 timer, og så steiker du på 160 grader i 1,5 til 2 timer. Lav varme også, fordi at vi vil ikke bruke for sterk varme på grunn av de helsemessige årsakene til det. Det er veldig lurt at du lar brødet stå og sette seg og bli helt nedkjølt før du begynner å skjære det. Da kan du til gjengjeld skjære flortynne skiver som du kan ha i nisten.